Ofte så tar jeg lunsjen foran PC-en, rett og slett fordi det for mye støy i kantina. I denne kantina det mange elementer som skaper dårlige lydforhold. Rommet stort og åpent, med travle gangsoner nær sittområdene. Det for eksempel ingen demping under stolben, slik at skraping fra stoler skaper mye støy. Siden rommet har mange harde flater, som mur, betong og glass, blir lyden kastet frem og tilbake. Det ikke noe som stopper lyden noen steder. Og da det veldig vanskelig og veldig slitsomt når du bruker høreapparat. Vi har en annen kantine hvor lydforholdene mye bedre. Der kan vi sitte og få med samtaler uten å bli utslett etterpå. Her det båser som deler opp rommet. Myke knotter på stolben reduserer støyen betraktelig. At møblene polstrede og har høye rygger med akustiske eller perforerte plater, gjør at lyden blir mer dempet. Og man kan plassere seg på en måte som gjør at det oppleves mer behagelig å sitte og følge med.